Bandnavnet The Revolt passer godt. De brennbart opprør. De sprayer geiter uten å få straff. Jeg sier vi blir nødt til å gjøre det bare fordi at du står. Vi kjøper en spraybok nå hvis vi stopper en plass. Hvis vi ser en geit så må vi stoppe det. Det er jo armene på en geit. Vi kjører forbi Namskogen på vei til Trondheim. Så i morgen faktisk tror jeg kanskje det blir geitespraying. Vi fant en geit. Ja, og så fant vi en geit, men vi sprayer den ikke, for da får vi straff. Det er så bra at vi har så dårlig humor. Det er jo bandhumor. Det er mer et band, ikke bare noen gjeng av pøbler som står og lager. Noen som har kjøpt seg instrumenter for å imponere dem. Så skal vi da drekke litt, og så skal vi ta bit fra øynene, og så skal vi se hvem som kan sprenge lengst inn gjennom skogen. Nå har vi gitt ut noe. Nå er vi låst fast med de sangene. Før har vi skrevet en haug med sanger som vi ikke spiller lenger. Ikke sant, Tomero? Stuga, så ripplet skal jeg skutte han i trynet og plappre han ned. Headshot. Du står her og heter Ballesvor. Ballesvor! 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 Så kan vi ha laget en demo. Så har vi fortsatt å lage sanger, og så har vi aldri spilt de sangene igjen. Men nå er det liksom sånn her. Det er kanskje noen som forventer at vi skal spille den og den sangen. Selvfølgelig, vi kommer sikkert til å kutte ut noen av de sangene som er på der etter hvert, men... Yeah! Hestkuk! Jeg er lillebroren hans, og han driver og lærer meg så mange stygge ord og sånt. Hva har han lært da? Kuk! Jeg har en liten tis på lager, men jeg tror jeg sparer han til nærspill. Ja, det er stor tis. Det var faen meg godt å pisse. Så tis over fingeren? Åh, hendene mine er helt tatt. Whatever! Det er jo bare bråk. Det er jo bare bråk. Hvor mange skal la oss for bråk? Vi er ikke bråk, vi er musikalsk geni. Den nye sangen er ikke bare bråk. Nei, det er ingen som hører hva du sør. Jeg roper jo alt jeg klarer, så de burde jo høre det. Ja. Støy er bra, men ikke når man skal sove. Nye plater blir bare clean vokal. Heisanna hoppsanna faller allera. Heisanna hoppsanna faller allera. The Revolt skal bli et trance band. Så jeg har kanskje de jævla dårlige hørsel. Ja, det var skit i ørene. Bæsj i ørene. Ja, nå så bæsjen i stua. Men ingen vil innrømme hvem det er. Hvis du hadde sunget rent, så hadde du vært dritpopulær. Vennene av oss, når man hører platta, så er det sånn her... Oi, du kan jo synge! Og så har han liksom sett sånn her 14 konserter med oss de siste to årene, liksom. Ja, hvis vi gjør en dårlig konsert foran de som har sett oss før, så er det liksom greit. Ja, det går bedre sist, men... Det ble en release turné. Nå tok du fire dager ute i turnéen før vi fikk skiva. Men det, ja. Jeg blir sliten av å spille rock i musik. Vi kommer aldri til å bli et band som spiller konsert på en og en halv time, så... Ja. Nå er vi ferdige. Jeg føler både vi og publikum har fått nok, da. Ja. Men det er jo for at det er ganske intenst, så... Men det som blir kult, det blir å endelig kunne spille for noen som vi ikke har spilt for før. Det var ikke bra å komme til Sverige. Det er bedre å spille på en ungdomsklubb enn på en pub. Fy helsike, grabber. Det vant det dårlig. Tommy vil flytte til Sverige. Tenk, det var en svenske som trodde at du var svensk. Satan! Tommy! Forbanna! Jeg hadde ikke bevist noen rockemyte i hvert fall. Men å ha sex og dop og rock'n'roll. Sex og dop og rock'n'roll, ja. Da hopper jeg trampolin og leper med kaniner. Det irriterte meg kanskje litt. Under hele konserten er ubarberte fjesene. Faen, du barberer. Den giggen der vi fikk minst betalt var jo det kuleste. Minst betalt? Vi fikk jo ingenting. Nei, vi fikk faktisk ingenting betalt. Vi sendte ferdig noen skiver der. Det er jo det deilig å komme til folk sånn her som bare stille seg selv og leiligheter til rådighet og lage mat og sette opp konserter uten å skamme følge det. Så. Det er akkurat det samme vi gjør selv lenge med. Så jeg er antagelig sterkt influert blant annet av tøffinger som Pennywise, Voodoo Glow Skulls, The Exploited og Rancid. Jeg har aldri hørt på noe av det.
koke ihop sammensetningen som vi har lagd da. Ja, mange ganger når jeg setter og spiller gitar og prøver å skrive noen riff og sånn der, så setter jeg og spiller riff og spiller. Det er jævlig kult, og så plutselig så kommer jeg på sånn, det er jævlig utsatt det der, og da bare hiver jeg det. Det der sier vi er jo et av de beste hardcore-bandene i Norge, så hvorfor skal vi ikke gå med å spille der? Stakkars gitaren! Jeg ser litt synd i den. Jeg hører så gjerne masse kjedelige band. Og jeg synes det er dritartig å spille våre sanger, så det må jo bety at vi ikke er kjedelige. Jeg ser at i Finland så har de faen meg lordig brus, lordig sukkertøy, lordig kondomer, de har lordig t-skjorte, de har lordig buttons, det finnes også noen lordig setteplater her. Innen 3 år så er vi med på i hvert fall den norske finalen i Grand Prix. Så skal vi faen meg i hvert fall leve ut revolt kondomer eller et eller annet. Lordig sæd her. Ødelegg, du kommer til å være her umodne. Og nå er det tid du er stilt på deg. Ja, så må vi komme hjem, du skal lage nye låter, så vi har noe nytt å spille. Og nå... Så er det sånn, nå vet vi at vi skal lage en plate, så nå blir vi ikke brukt 2 år på å skrive 9 sanger. Nei. Og så tar vi med 7. Mer kan vi ikke si om det akkurat nå. Nei, vi får ikke lov til å ha plass å skaffe oss. Nei, vi har plass å skaffe oss. Ja. Det er sant. Vi kommer ikke opp i salgsum på flere tusen eksemplarer, det er jo bare å glemme i begynnelsen. Men vi får gjøre det vi har løft til, og vi... Det er noe som mangler jo penger. Ja, sant. Men vi har aldri hatt penger, så det har ikke vært noe inndring. Vi klarte jo å få gjedd ut i plata og reist på en turné, og gikk faktisk ikke i minus når vi gikk over regnskapen og kom hjem. Det er jo helt fantastisk. Takk for oss.